Hei, folkens! Jeg må slutte å klappe, det er ikke noe morsomt, ok? Hei forresten, det er lenge siden sist. Ups, denne videoen her prøvde jeg å lage for sikkert sånn en veke siden. For det vi skal gjøre i dag, er at vi skal spille et skrekkspill som heter Granny. Jeg kjøpte dette her på Steam, fordi at PC-spill er bedre enn mobilspill. Men opptaket fucket seg totalt opp, det var skikkelig leggete og bla bla bla. Så da tenkte jeg at dere må prøve på telefonen nå. Dette spillet har sikkert sånn 12-årsgrense, men hvis ikke du sier noe til medietilsynet, så skal ikke jeg si noe til Modi, ok? Da har vi en avtale. Jeg tenkte at jeg har faktisk lyst til å spille litt mer spill på denne kanalen. Så jeg tenkte at skrekkspill, det er en veldig fin start. Og der skal vi være i gang. Jeg håper dere hører meg og alt er fint, fordi at jeg skyter meg selv hvis ikke dette fungerer nå. Ok, det er litt brutalt, det er noe bra. Let's start Granny. Nå er det middag. Da kommer jeg tilbake, jeg skal bare spise middag, yeah! Ok, så da hadde jeg gjort litt greit. Jeg har jo sett en god del skrekkfilmer i livet mitt da. Og jeg har egentlig begynt å bli ganske lei. Det skremmer ikke meg så veldig lenger. Men jeg vet at skrekkspill, det skremmer meg fortsatt ganske mye, for det er ikke så vant til. Så jeg håpet egentlig på at det skulle bli litt sånn skremt nå. Så for ikke sikkert det er litt morsomt med å se, jeg blir redd og så videre, så det var en vinn-vinn situasjon. Eller egentlig så er det vel bare dikka som vinner, fordi at jeg kommer til å angre på dette her når jeg er ferdig. Men la oss bare starte. Alright. Kvaliteten ser... Vent. What? Jeg har ikke lommelykt her, sånn som jeg har i... Åh, Gud, kontrolleren. Fuck. I dette spillet så er jeg innelåst av en bestemor. Og jeg skal prøve å komme meg ut. Og hun hører ekstremt godt, så hvis vi tar denne krukken her og dropper den, og går under sengen, så kommer hun opp fordi hun hørte denne lyden da. Der kommer hun. Halla, bestemor! Åh, det var Baltre også da. Da tror jeg ikke hun hadde i PC-versjonen. Ok. Ja, ja. Hun har fått seg et eller annet på hovedet også da, som hun ikke hadde i... Ok. Ikke snur deg. Åh, takk og Gud. Ok, så det er mye lysere i mobilversjonen. Det er egentlig bare greit for meg. Da kan jeg se litt lettere. Ok, der ser du. Så hun setter ut bjørnefelle hvis hun hører lyder og sånt. Slik at vi da skal gå i deg og bli fanget og lage lyd. Ok, ikke. Så, nå bør hun være sånn her inne en pass. Der er hun. Da kan vi gå ned i kjelleren. Åh, fuck. Åh, fuck. Gå inn. Ok. Så, jeg... Ok, vi skal være safe her inne, for hun kan ikke crouche. I alle fall ikke for å gå inn i sånne hålet. Så dette var cirka så langt jeg kom meg sist gang. Jeg brukte sånn en halvtime på å komme meg sist gang. Fordi jeg var så pinglete. Det var mye skummelere på PC. Men til slutt så kommer jeg inn hit da, og der finner vi et brev som jeg nå skal lese. Ok. Ok, så direkte oversettelse til norsk. Lykke til. Dette er min femte dag i dette huset. Hun jager meg uansett hvor det går, og jeg er ganske skadet, og kroppen min verker. Ja, det eneste jeg huksa før jeg våkna opp i dette huset, er at jeg kjørte bilen min når den plutselig stoppet. Jeg gikk ut for å se hva problemet var når noen plutselig slo meg i hovedet. Jeg har klart å åpne et par låser på hoveddøren, men det er alt. Hvorfor gjør hun dette her? Jeg håper ingen andre vil oppleve det samme som jeg gjør. Hvis jeg ikke overlever dette, og hvis noen finner denne meldingen, eller beskjeden, så har jeg merket at hun av og til gjemmer ting inni frukta. Alright, that's pretty exciting. Pretty weird as well. What the fuck, grandma? Why do you keep things in fruits? Der. What is this? Remote control? Use.
I need to get closer. Closer to what? Okay, should we just keep it? I think so. Okay, så nå går vi videre i dette spillet her. Jeg tror det ut, hvis jeg ikke trenger helt feil. Ut i hagen eller noe sånt. Oh, fuck. Ut i garasjen, kanskje. Oh, man. I don't know. Jeg tror ikke man har så veldig mange andre plasser å gå, så... Har du ikke så snorke eller noe sånt? Jeg tror det er sånn der... grashoppe. Ok, dette var ikke store rommet. Birdseed. Ok. Oh, fuck. Hun hørte helt sikkert dette. Ja. Tror du vi får se henne? Der er hun. Ok, så ikke lag noen lyd. Da er beskjeden her. Jesus, så creepy latter. Dette var lyden av en sånn bjørnefella, tror jeg. Oh, fuck, hvor stor det er fortsatt. Halla, bestemor. Men vent, dette er ikke garasjen. Jo. Oh, man. Dette der liker jeg ikke. Så hun gikk nok inn etter det huset der, og der har bjørnefella. Hvem er det her inne? Birdseed. Sånn der guillotine, hva faen er det? Jeg vet ikke helt hva det heter. Guillotine. Jeg vil bare teste. This is a dangerous cutting tool. Det er helt rett. Går den å gå ned her? Hey. Jesus, det har vi laget lyd. Håper ikke hun kan gå ned i kloakken. For da er jeg redd. Bestemor. Veldig greier av bestemor. Veldig snill med meg. What the f... Åh, nei. Ser ut som hun kan gå ned hit. Eller? Det er dør der. Kanskje ikke. What the fuck? Åja, det er et tropp der. Og den er låst. Opp her. And I don't want to. Oh Jesus! Det var fint selfie. Fint selfie. Bra Norge, Tobias. Hvor er jeg nå? Never done before. Jeg tør ikke ta på noe for å lage plutselig sykt høy lyd. Oh, man. Ikke må åpne noe, liksom. Det er ikke min ferdig til å knirke i gulvet, vet du, bestemor. Jeg hører henne. Oh, nei. Oh, please. Jeg vet ikke hvor du kommer fra heller, så det er sånn. Oi. Å Gud, hun er nærmere. Jeg tror ikke vi er rundt hjørnet her. Nei, this is scary. Gud. Hadde jeg gjort det der... Hadde jeg spilt... Nei, før... hvis jeg hadde... Hadde jeg gjort det der på PC nå? Fy faen, hadde det ua. Ok, så denne sprekken her tror jeg lager lyd. Hi, grandma. Oh. Wow. What?
Ser du så mycket hemliga rum i det? Padlock code. Code. Åh gud, må jag droppa den. Det lager lyd. Okej. Let's go down here. Padlock code, det där code. Okej, så var det nästa gång. Okej, så går jag. Kan se ut. Jesus. Nu känner jag bäst emot att komma ner här. Det tar 20 år nog i mig. Jag bara blir där. Åh! Där känner jag, kan du ta mig här inne? Åh gud! Nope. Nej, hon kanske såg mig. Hon river ner den här kör och så går det ut lyden. Idiot, bestemor. You suck. Come at me, bro. Come at me. Jeg er rett for at hvis jeg går nett utenfor her nå, så kommer det til å gå rett mot meg. Og jeg vet at det kan bli at jeg skal bli skremt, men jeg har ikke så lyst til å bli skremt enda. La oss prøve å komme så langt vi kan først. Ok. Da la vi til bjørnefella. Hvor mange bjørnefella har vi egentlig? Det er liksom å bare legge ut og legge ut og legge ut. Ok, så der gikk vi siste gang. Og nå kom vi ut her, så det er mange hemmelige ganger vi ikke kan ta oss i. Det er ganske nice da, slik at da ha med sånn sikkerhetsrute hvis vi må springe eller noe sånt. Ok, så det er et puslespill. Ok, er det en safe? What? Så bakom her er det da. Åh, jeg kan gå enda lenger ned. Ok. Ok, så denne plassen her har jeg vært før, faktisk. Åh, gud. Bare stå. Jesus. Jeg må ha gått i bilen eller noe og lage drithøy lyd. Hva faen var skummelt? Jeg visste ikke hvor det skulle gjemme meg, så jeg håper dette er bra nok. Hvor er den plassen nå? Da la til bjørnefella. Ja, det jeg skulle si da var at jeg har vært her i garasjen før, fordi når jeg spilte dette på PC, så når jeg døde, eller når jeg ble børstet, eller ikke hva det skal si, fordi du har fem, det er grunn til å si, så du har fem netter på deg og kommer deg ut. Så jeg at når jeg ikke klarte det et par ganger, så dukket jeg opp her i garasjen og så kjørte bestemor rett i meg. Det var ikke så snilt gjort. Men uansett. Åh gud, hun kommer. Hvor er hun? Så kanskje hun ikke kommer noe vel? I guess not. Oh, shotgun. Kanskje ta ammoen før jeg får shotgun. Ok. Fair enough. Jeg er redd for å treffe noe. Bøk. Åh gud, hvorfor plukker jeg opp alt? Jeg får ingenting av det engang. Det er bare, ah, en bøk, ok, nice, kult. Ok, så jeg har ikke hatt peiling på hvor jeg har gått nå. Jeg føler jeg har gått i en diger labyrint. Men uansett, kan jeg sette meg i bilen? Oh. Start. La oss plukke opp boken og droppe den, slik at bestemor kommer.
Så vet vi i hvert fall hvor hun er. Tror jeg. Håper jeg. Der. Hallå. Lol. Ok, så jeg tror jeg har funnet ut hvordan spørsmålet fungerer. Jeg tror bare jeg kan se i det rommet. Jeg tror bare jeg kan se i det rommet hun er i, så hvis du står bakom en dør eller noe sånt og ser ut, så kanskje hun ser deg mye mindre og ser deg springe inn i det rommet. Der. Å, okay. Oh, Gud. Gå, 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 gå. Åh, Jesus! Der skal jeg si. Åh, fy faen. Åh, Gud, åh, Gud. Så, der. Jeg må stoppe opptaket først. Så, der kommer jeg til å stoppe denne episoden her, fordi jeg kommer til å lage flere episoder. Slapp av, jeg skal prøve å klare dette spillet her. Håper dere synes dette var morsomt. Jeg fikk ikke gjort så veldig mye, men vi utforsket en god del av verden. Det finnes jo mye verre med... Oi, shut up. Så ja, håper dere vil se mer. Gjerne like videoen og trykk abonner, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Ja!